aksjer med stigende trendkanaler viser at investorer over tid stadig har betalt mer for å komme seg inn i dette selskapet. Det indikerer en økende optimisme, og også at bedriften opplever en positiv økonomisk utvikling. Når du får et brudd opp gjennom taket på en slik stigende trendkanal, så indikerer det at optimismen øker enda sterkere enn det har gjort tidligere. Aksjer med brudd opp gjennom taket i stigende trender, de har vært fulgt av en avkastning 14,7% poeng bedre enn gjennomsnittlig børsutvikling på årlig basis. Datagrunnlaget for dette er 6263 tilfeller over 20 år i de nordiske markedene. Her ser vi et eksempel på en aksje som har tidligere ligget i en stigende trendkanal, men så brutt opp gjennom taket og deretter vært fulgt av en enda sterkere oppgang enn den tidligere hadde.